Jeg er ingenting. Husk alltid hvem du er. Og dere andre, abonner på Filmfrosk. Yo! The Lion King. Løvenes konge, 2019. 2019-versjonen som ikke er tegnet, men CGI-a. Dataanimert. Regissert av Jon Favreau, skrevet av Jeff Nathanson. Med Chiwetel Ejiofor, Danny Glover, Seth Rogen, Beyoncé, James Earl Jones og en rekke flere. Med unntak av forskjellen i teknologi er den filmen her veldig lik originalen. Så er det sagt. Bortsett fra at den er lenger. Hvorfor Mufasa i himmelen var det nødvendig da? Det er et par ekstra småting her og der. Noen endringer. Men jeg kjente igjen mye av dialogen, og jeg kjente igjen veldig mange scener. Langt på vei er det her en shot for shot remake. Altså en remake, lagd en gang til, bare i data, animert. Shot for shot remake, på godt og vondt, kan du si, kanskje? Men jeg må snakke litt teknikk først. For fy flate, det ser sjukt ekte ut! Det ser så ekte ut! Altså, det ser ekte ut, liksom. Det er bare sånn, ja, ok. Jungelboken-remaken var ikke helt der, men Løvenes konge 2019 er en liten teknisk revolusjon, vil jeg si. Jeg så nøye etter. Hvor sprekker det? Hva har de ikke fått til? Og nesten det eneste lille tingen du kan se det på er vannet et par steder, eller egentlig mest en scene, et plask. Eller et plask eller to. Det er nesten sånn jeg kan lure på om det var meningen, for hvorfor skulle de ikke få til det, liksom? De har bare knekt koden, rett og slett. Fra første gang jeg så Terminator 2 som ganske liten, har jeg vært opptatt av spørsmålet, når blir CGI så bra at du ikke kan skille det fra virkelighet? Og det skillet er i ferd med å viskes ut big time. Hvis du har ressursene. Jeg tror fint de kunne lage en scene med teknologien her og putte inn en dyredokumentar, og ingen hadde sett det. Altså, du ser nøye etter, ok, hvor røpes det? Men det ser bare ekte ut. Bortsett fra at selvfølgelig du vet at løver ikke kan snakke, da. Så jeg er bare endeløst imponert over det. Muskler, for eksempel. Du ser muskler i kroppen til løva stramme seg og te seg som ekte muskler. Pelsen, bevegelsene, de har tyngde. Har de puttet motion capture utstyr på dyr, eller? Og ikke bare CGI-en forresten. Kameraføring i den grad du kan si det, siden alt er CGI, så vidt jeg vet. Men i hvert fall, visuelt sett, så er filmen veldig fin. Men, en film er mer enn teknikk. Som jeg sa, er filmen utrolig lik originalen. Det gjør meg opprinnelig ikke så mye. Men av en eller annen grunn så tok jeg meg å nesten kjede meg litt et par ganger. Som jeg mistenker er fordi at jeg tror mange av scenene er bare dratt litt ut, liksom. Og det, ja, du vet jo, jeg har sett Løvenes konge originalen ganske mange ganger, så du vet kanskje å ha en sånn indre klokke på hvor langt det skal være, og så er det litt lenger. Kanskje det som gjorde det, jeg vet ikke. Men uansett, veldig ofte så kom det en ny scene, og da var jeg engasjert igjen, liksom. Så det var i noen steder bare. Mye av problemet med Aladdin-remaken var at magien var borte, i stor grad. Her synes jeg litt mer av magien fortsatt er der, men ikke helt. Det triste er ikke like trist, det skumle er ikke like skummelt, det morsomme er mindre morsomt. Hyenene, for eksempel, var ikke spesielt artige nå, synes jeg, dessverre. Og så synes jeg faktisk ikke castinga er helt bra. Spesielt ikke karakterene som kommer litt ut i filmen. No offense til dere fans, men jeg skjønner ikke hva Beyoncé har her å gjøre. Hun er ikke skuespiller. Og vokalen hennes var litt funky i denne sangen også. Veldig rart da, for hun kan jo synge. Danny Glover, han er litt mer skuespiller, men jeg synes ikke han passet i rollen. Han hadde ikke nok tyngde i stemmen. Han ble litt sånn der... Ja, med en gang så hørte jeg det. Tenkte sånn, er det stemmen til Simba? Vent litt da. Og Seth Rogen blir litt for Seth Rogen. Forventet nesten at Pumba skulle fyre opp en, ja. Spørs om de har vært litt for ivrige på å ha store navn framfor stemmene som passet best. Jeg var ikke helt solgt på Timon heller, altså stemma. Jeg tror det var en slags komiker som spilte han. Men for meg så, Timon er Åsleik Engmark, som dessverre kikker ned på oss fra stjernehimmelen nå. Trist. Ellers så blir det litt for trygt, synes jeg. Det tekniske er som sagt vilt, pun intended. Imponerende, men du ønsker litt mer, eller
Og en annen ting, de som har trekt det korteste strå her insektene. Jeg tenkte som stakkars insekter. Der går tydeligvis grensa på hva Disney kan vise. Du ser ingen andre dyr bli drept, men insekter i hopetall. Siste kritikk. Sanga. Det de samme sanga, men med ny vokal, så vidt jeg forsto. Det var ikke noe forbedring, synes jeg. Og en sang har de tonet veldig ned. Hele den greia som jeg faktisk gledet meg litt til å se hvordan de hadde løst. Så det synes jeg var litt synd. Du kan få finne for det var selv. Ja, også Beyoncé synger en sang og prøver seg på sånn her Circle of life. Slutt med det! Syng tona sånn det skal være. Det der aldri finere. Jeg hater det. Det var ikke den sangen forresten, men det var det. Men det skal sies da. Angående musikken, det skal jagge noe til å forbedre musikken som Elton John laget til den forrige filmen, for damn, hot damn! Det bra saker. Ok, det ble kanskje litt mye kritikk her nå. Jeg likte filmen, jeg gjorde det, jeg var underholdt. I starten tenkte jeg sånn, wow, ok, hvis det fortsetter sånn, da blir det nier, kanskje. Men så dalte det litt ned dessverre. Det var litt gåsehud-tendenser i starten, første scena, eller første noen minuttene, men det kom ikke tilbake, dessverre. 2-3 scener i filmen var helt utmerket, og et par ting var forbedret fra originalen. Ellers så er det bare, altså det ser ut som Løvenes konge hvis det var ekte, og det ser ekte ut, og det imponerende. Vi lander på en 7/10 til The Lion King 2019 versjon av Løvenes konge. Tusen takk til mine patrons. Du har nå sett en film fra Speedo. Hvis du likte det du så, finnes det masse mer. Husk å abonner, lik og del og kommenter. Så prates vi.